kamerater og venner. På veien inn i dag så hilste jeg på våre fagforeningskamerater i Atea. De er i streik. De streiker for tariffavtale. Og det samme gjør Handel og Kontors medlemmer i Forbo Flooring AS. I Norge, altså i 2013, er det altså fremdeles nødvendig å streike for en så grunnleggende rettighet. Så Kongress, la oss gi dem vår fulle støtte. Så er det en glede for meg å hilse alle gjester og ikke minst delegatene hjertelig velkommen da til den LOs 33. ordinære kongress. Og det er en glede for meg å kunne konstatere at aldri har LO og dette fellesskapet som vi er så glad i stått sterkere. Ved åpningen av denne kongressen så har vi altså 896 000 medlemmer, dere. Bare i denne kongressperioden så har vi blitt altså 31 500 flere. Er ikke det bra, dere? Og det som er så veldig bra også, det er jo at vi vokser også blant ungdommen. Vi har også i denne kongressperioden hatt et målrettet arbeid for å få flere ungdommer og studenter inn i LO. Og Christian, som har ledet dette arbeidet sammen med forbundet, har gjort en kjempejobb, som har gjort at vi har i dag altså 145 000 ungdommer under 30 år, og blant dem så er det altså nå 18 000 studenter. Organisasjonsgraden blant ungdom vokser, og de som tror at fagbevegelsen eldes, de må tro om igjen. Det står en masse flott ungdom klar til å føre fagbevegelsens arbeid og verdier og tradisjon videre. Og det er først og fremst ungdommen selv, i LO og i forbundene, som har stått for denne vellykka satsningen. Og de fortjener en applaus for det. Som jeg ønsker en av delegatene spesielt velkommen, det er Petter Christian Lene fra Norsk Manuell Terapeutforening. Et nytt forbund i LO. Velkommen, Peder. Manuellterapeutene, de sier at de valgte LO fordi vi har gjennomslagskraft og tar samfunnsansvar. Og det er flere som kan komme til. Vi har et årelangt samarbeid med Norsk Sjøoffiserforbund. De er i ferd med å avgjøre om de skal bli med i LO. Og vi er selvsagt spent på resultatet. Hans Sande, du skal vite at dere er hjertelig velkommen i dette fellesskapet. I denne fireårsperioden som vi har lagt bak oss, har vi oppnådd gode resultater for medlemmene. Vi har rekordhøy sysselsetting, rekordlav ledighet. Vi har hatt en kjøpekraftsutvikling som er historisk.
Og vi har en sterk og god offentlig sektor som leverer velferd. Og den situasjonen vi har i Norge står i kontrast til verden rundt oss. For i mange land er det jo lønnskutt, velferdskutt, pensjonskutt som dominerer. Og vi har jo sett bildene fra demonstrasjoner både i Aten og Madrid og andre byer ute i Europa. Og vi vet at ungdommen ikke får jobb. Og det snakkes om en tapt generasjon. Og dere, vi trenger ikke gå lenger enn til Sverige for å se at arbeidsledigheten har bitt seg fast. Svensk ungdom kommer til Norge i hopetall. De busses innover grensene. Og velkommen, sier jeg. Gjør som norsk ungdom, organiser dere. Så skal vi sørge for at dere får ordentlig lønns- og arbeidsvilkår. Kolle, min kollega, svenske LO-lederen, er i salen. Så jeg hadde tenkt å sende en hilsen til Fredrik Reinfeldt, den svenske statsministeren. Og det vil jeg si. Det er altså Sveriges nasjonalformue dere setter på bussen. Og ikke for det at dere må, men fordi dere fører en feilslått politikk. Så når det er sånn at vi har arbeid å tilby den svenske ungdommen, så er det jo ikke bare fordi vi er heldig stilt, at vi har olje og gass og andre naturressurser. Vi har en regjering som forvalter ressursene til folkets beste. Vi har orden i økonomien, og vi setter arbeid og aktivitet foran skattelettelse til de rike. Vi har en sterk fagbevegelse, som både har innflytelse og som tar samfunnsansvar. Arbeid til alle og rettferdig fordeling er målet for LOs tariffpolitikk. Arbeid sikrer den enkelte et utkomme og bidrar til finansiering av velferdsstaten som omfavner alle. Samordning av lønnsdannelsen gjennom frontfagsmodellen sikrer medlemmene vår en rettferdig andel av verdiskapningen, samtidig som bedriftene får muligheter til å utvikle seg. Gjennom sentrale forhandlinger har vi kunnet prioritere lav og likelønn, og løfte nye reformer. Betalt pappaperm er en slik reform. Den fikk Fellesforbundet på plass for alle i frontfaget i fjor. Det var en bragd, så takk skal du ha for det, Arve. Et langt skritt framover for likestilling. Frontfagsmodellen bidrar over tid til at de store sektorene følger hverandre i lønnsutviklingen. Og slik må det være, og vi kan ikke akseptere at noen sektorer eller grupper blir hengende etter. Det var dette som var bakgrunnen for streiken i stat og kommune i fjor. Våre medlemmer i offentlig sektor krevde det samme lønnsutviklingen som resten av arbeidslivet. Det var et rettferdig krav, Tone og Jan. Men i år gikk det bedre. Ikke sant? Noen har lært. Jeg tenker da på arbeidsgiverne. Så vi kan sånn sett være fornøyd med resultatene i fireårsperioden. De aller fleste har fått økt kjøpekraft. Reallønnsveksten har vært formidabel. Lavtlønnsandelen har vært forholdsvis stabil, men andelen lavtlønte kvinner har gått ned. Det er et bilde av at kvinners lønn gradvis løftes i forhold til menns lønnsnivå. Men, og altså, de små skritt.
Aldri har sysselsetningen vært høyere, og aldri har arbeidsledigheten vært lavere. Og det skyldes ikke minst også en aktiv næringspolitikk. De siste 88 årene er det skapt over 350 000 nye arbeidsplasser, både i privat og offentlig sektor. Gründerne har gode vilkår. I fjor er det skapt 55 000 nye bedrifter. Vi har fått en reiselivsstrategi som baserer seg på gode helårsarbeidsplasser. Vi har fått en mineralstrategi som legger til rette for ny vekst i denne næringen. Det er etablert ordninger innenfor kraftintensiv industri, og ikke minst CO2-påslaget som kompensasjon for denne industrien er avgjørende for framtidige investeringer. Og da finanskrisen kom, var regjeringen lydhør for LOs krav og satses på aktivitet og arbeid framfor store skattekutt. Men dessverre så er det ikke sånn at alle piler peker oppover. Vi har en treforedlingsindustri som er i ferd med å forsvinne. For noen uker siden ble Vafoss i Kragerø og Hellefoss i Buskerud lagt ned. 120 ansatte mistet jobben. De svenske eierne på Tofte, Södra Cell, en av altså våre største fabrikker innenfor denne bransjen, ønsker å legge ned denne bedriften. Her har myndighetene nå tatt grep, og nå må Södra Cell og skogsindustrien og innbefattet Statskog følge opp, og de må altså bidra til en løsning for Tofte. Vi må passe oss så vi ikke ender opp i et land som sender råvarene våre ut av landet og lar andre ta det i den store gevinsten av foredling. Det er ingen tvil om at deler av skogsindustrien er forsømt seg på innovasjon og nyutvikling, men det er ikke for sent. Borregaard tok grep, og nå er en av verdens mest avanserte trekjemifabrikker. Så er det fiskeriene. Fisk er en av våre store eksportnæringer. En stor og fornybar ressurs som må forvaltes fornuftig. Reidar Nilsen fra Fiskelaget er i salen her. Og er en viktig aktør som vi samarbeider med. Det er viktig at myndigheten og næringen selv bidrar til videreutvikling denne ressursen. Og sørger for at vi har hele verdikjeden her i landet. Vi må foredle mer av fisken vår her. Todeling i industrien bekymrer mange, og det er forståelig. Vi kan ikke sitte og se på at industrigrener forsvinner, derfor trenger vi en aktiv næringspolitikk. Petroleumsvirksomheten har skapt store verdier og mange nye arbeidsplasser. Eksporten fra oljeteknologiindustrien er nå nær like stor som leveransen til norsk sokkel. Vi har gått veien fra å være håndlangere for de amerikanske ekspertene til å framstå med verdens beste teknologi. Og det er jo ikke et problem, det er en styrke. Og derfor ser vi med bekymring på at så mange kontrakter på riggsiden gått ut av landet i det siste. Og denne situasjonen må vi ta på alvor. Oljeselskapene, inklusiv Statoil, må ta ansvar for å beholde og videreutvikle denne kompetansen i Norge. Mange tusen arbeidsplasser langs kysten er faktisk avhengig av det. Jeg har sagt det før, Norge må være foregangsland når det gjelder klima og miljø. Vi er det eneste landet i tillegg til Island som baserer vår industriproduksjon utelukket på bare fornybar energi, altså vannkraften vår. Industrien har klart å få utslippene ned, og det må vi jobbe videre med. Så må vi utvikle mer fornybar energi, og vi må effektivisere vannkraftproduksjonen, og vi må styrke overføringskapasitet. Og ikke minst,
Vi må få ned utslippene fra transportsektoren gjennom enda sterkere satsning på kollektivtransport, og regjeringens nylig framlagte transportplan er et godt utgangspunkt. Og sammen med internasjonal fagbevegelse må vi jobbe for å sette klima høyere på dagsordenen. Norge, som en rik nasjon med store inntekter fra olje og gass, må ha en høy profil for bærekraftig utvikling internasjonalt, gjennom teknologioverføring og satsning på fornybar energi til utviklingsland. Vi skal bidra. Framtidens jobber må være bærekraftige. Og kampen mot sosial dumping har vært en stor og prioritert oppgave i LO og i forbundet gjennom mange år. Og Jens, her har regjeringen virkelig spilt på lag og levert alt vi har bedt om av tiltak. Og vi venter med spenning på innholdet i tiltakspakke 3. Nå får vi altså besøk av Jens på søndagen, så kunne vi like forundre meg om vi kan høre litt mer om det da. For det er sånn at kampen for sosial dumping, den må fortsatt trappes opp. Da er det skremmende dere å vite at Høyre på sitt landsmøte nå skal behandle en ny maritim strategi. Det er faktisk en strategi for sosial dumping i norske farvann og petroleumsvirksomhet. Så venner, la oss støtte Sjømannsforbundet. La ikke Høyre få flagget i land norske sjøfolk. Og så er det det som forundrer meg gang på gang når vi avdekker sosial dumping. Hvor det også oppstår. Vi hadde for noen uker siden innenfor Coop-systemet. Jeg hadde møte med ledelsen og tillitsvalgt i Coop. Og de hadde fra dag 1 i det store utbyggingen på dette anlegget, dette lagret, lagt det rette for at det ikke skulle skje sosial dumping på den byggingen. Og de hadde også lagt til rette for kontroll og struktur som best de kunne etter deres oppfatning. Men så skjer det jo likevel. Og det som er så bra, det er jo at det blir avdekket. Og når vi da på Gardermoen, hvor vi har tillitsvalgte der oppe, som er altså staten gjennom Avinor som er oppdragsgiver, så avdekkes det jo at der går det altså arbeidstakere på 60 kroner timen. Og vi kunne sikkert hatt enda flere eksempler på det. Da er det jo litt artig å høre Siv Jensen 1. mai da, dere, som kritiserer fagbevegelsen og regjeringen fordi at de ikke gjør nok for sosial dumping. Som har konsekvent vært imot stort sett alle de tiltakene som virker, og som vi har fått innført med Jens og regjeringen. Innsynsretten for tillitsvalgte, solidaransvar for oppdragsgiver, kollektiv søksmålsrett. Det har jo de vært imot fordi de har følt opp arbeidsgivernes motstand mot disse tiltakene. Så sier jeg en ting til, altså nå må vi styrke arbeidstilsynet. Ja, takk for det. Det har vi ment lenge. Det har også regjeringen levert på, men vi må nok levere mer på det, Jens. For første gang så har de plutselig nå gått inn for å styrke med 10 millioner kroner i juli 2012, eller så har de vært konsekvent imot og skjært ned på budsjettene til arbeidstilsynet. Men da jeg så Siv Jensen på Dagsrevyen eller på TV 2 på 1. mai, så var jeg ikke sikker på om jeg skulle le eller gråte.
Fordi at Siv Jensen hadde løsningen på sosial dumping. Jo, det var å innføre offentlig minstelønn, dere. Det høres jo fint ut, det offentlig minstelønn var det. Jo, det er i realiteten noe som politikerne da vedtar. Det er gjort ute i Europa i mange land, fordi de har ikke hatt kontroll på lønnsdannelsen. De har ikke hatt alternative systemer. I Tyskland så er offentlig minstelønn 7-8 euro. Når vi har hatt denne diskusjonen her, som er det drivende fra de borgerlige og arbeidsgiversiden, så har det jo gått på at de vil ha lavere lønninger enn det systemet vi har i dag med allmenngjøring gir. Og poenget er det at hvis Siv Jensen hadde fått gjennomslag for offentlig minstelønn, så ville de 60 kronene vært lovlig. Og da er det jo selvsagt, da har vi jo ikke noe sosial dumping lenger da. Det er jo realiteten. Men det som også er realiteten, det er jo at det vil i så fall også undergrave det systemet vi har i Norge. Det kollektive forhandlingssystemet, tariffavtalen og allmenngjøringsinstituttet, som nettopp baserer seg på å bruke tariffavtalens regler om minstelønner for å regulere lønningene innenfor områder som blir utsatt for sosial dumping. Og jeg har etter nå mange år sett hva som skjer ute i Europa og hva som skjer hjemme. Jeg kjenner ikke et eneste land i Europa som har et så godt system som vi har i Norge. Det er det faktisk verdt å kjempe for, dere. Offentlig minstelønn vil undergrave nettopp det systemet. Så har vi jo hatt arbeidsgivere nå som har prøvd å undergrave veldig mye av dette, blant annet allmenngjøringsvedtaket på verfta på Vestlandet, ID-kort i byggebransjen, renholdsbransjen, at vi skal kunne bruke ILO 94 i offentlig anbud for å sikre ordentlig lønns- og arbeidsvilkår. Alt dette har jo arbeidsgiverne fremmet for ESA og EFTA-domstolen. Så kan vi altså konstatere at alle disse sakene er sendt tilbake. Når det gjelder allmenngjøringen så vant vi altså en sak nå i Høyesterett. Og vi skal takke NHO for at de kjørte denne saken til Høyesterett, dere. Takk skal dere ha for det. For hva betyr nettopp det? Jo, det er at den høyeste rettsinstansen i Norge har slått fast 110% at allmenngjøring av tariffavtalene står seg både i forhold til EØS-avtalen og norsk rett. Vi har aldri hatt en så sterk forankring i forhold til dette systemet. Og det er da jeg har sagt at det vi nå står foran overfor når det gjelder 9. september og valget. Og diskusjonen også om EØS-avtalens virkninger på arbeidslivspolitikken. Så mener jeg at det er den største utfordringen vi nå står overfor når det gjelder akkurat dette området. Så er det jo en borgerlig regjering og borgerlig politikk. Og for der har vi faktisk nasjonal selvråderett. Og det er den politikken vi ikke vil ha etter 9. september. Kan vi være enige om det? Men vi skal selvsagt diskutere EØS-avtalen på denne kongressen. Og det har vi gjort før. Mange ganger.
I 2009 så stilte vi krav til regjeringen at de skulle gjøre en offentlig utredning av virkningen av EØS-avtalen. Den er gjennomført, og vi har gjort en gjennomgang av det, og det er lagt ut på iPaden. Hvordan dere finner frem, det vet ikke jeg. Men... Det der greier vi sikkert. Når jeg får spørsmål fra enkelte journalister, og også tillitsvalgte, for det er ikke noe tvil om at EØS den engasjerer, det er, og det er viktige debatter, så er det noen som har kommet på, med påstand om at vi legger lokk på debatten. Da må jeg innrømme at jeg blir piss forbanna. For det har vi aldri gjort. Vi har alltid diskutert EØS-avtalen når det har vært nødvendig. 2005 hadde vi egen rapport som vi la fram. 2009, og vi skal selvsagt diskutere det. Vi har hatt en god debatt ute. Og vi legger fram et forslag med en vesentlig forsterket tekst i handlingsprogrammet. Nettopp fordi at vi tar jo dette alvorlig. Nettopp fordi at vi har også veldig mye å kjempe for her hjemme i Norge. Og vi må sørge for at vi selvsagt har selvråderetten på viktige områder. Og derfor har vi presisert veldig sterkt at vi skal ha en lovgivning som skal være i tråd med ILO-konvensjonene. Vi skal bruke handlingsrommet i EØS-avtalen, og dette gjelder også reservasjonsretten, dere. Så må vi arbeide sammen med våre kamerater i Europa for en politikk for sysselsetning og vekst, og for ikke minst et anstendig arbeid. Venner, jeg tror også at vi har noe å lære bort, fordi at den norske modellen med sterk organisering, sterke organisasjoner, et relativt høyt skattenivå, små forskjeller, en sterk velferdsstat, gir gode resultater. Den forrige LO-kongressen ønsket at en større del av EØS-midlene skulle settes av til å styrke den sosiale dialogen i EU-landet. Og det har vi fått innfridd. 65 millioner er satt av til sosial dialog i Øst- og Sentraleuropa. Men, kamerater, la oss sende oss en solidarisk hilsen til våre kamerater ute i Europa som sliter. LO har lagt ned stort arbeid i ILO, ikke minst gjennom Trine Lises verv i styret som Nordens representant nå i flere år. Og arbeidet har gitt viktige og konkrete resultater på mange områder, ikke minst fokusen på decent work og anstendig arbeid. Og konvensjonen om anstendig arbeid for arbeidstakere i privat hjem er også et eksempel. Og det arbeidet kan også faktisk være viktig her hjemme, for vi har i det siste hørt mange eksempler på forhold som vi ikke kan akseptere i det norske samfunnet. IPR-ordningene, filippinske, som kommer til oss, med utgangspunkt at dette er altså et godt samfunn. Jeg besøkte filippinsk fagbevegelse i fjor, de er godt representert her på kongressen. Det er en fagbevegelse som hver dag tar kampen opp for medlemmene, for fattigdom, for arbeidsledighet. Men det er dessverre sånn at mange må reise ut i verden for å få seg arbeid. Så kommer de altså her til Norge, til norske hjem, og så blir utnyttet. Det er en uverdig og uakseptabel situasjon, og den må vi da ta fullstendig avstand fra, og dette må vi ens rydde opp i.
I år så feirer vi stemmerettsjubileet. Stemmeretten for kvinner var starten altså på 100 års likestillingskamp. Det var avgjørende for kvinners deltakelse i det norske samfunnet. Men vi er ikke i mål. Og den viktigste kampen står i arbeidslivet. For vi har fortsatt et sterkt kjønnsdelt arbeidsliv. Fortsatt verdsettes menns arbeid høyere og anses som viktigere. Og fortsatt er det kvinner som jobber mest deltid. Og vårt redskap er tariffoppgjøret, å være pådriver overfor myndighetene. Og jeg synes vi begynner å kunne se noen frukter av dette arbeidet. Og jeg vil berømme Fagforbundet, Jan, som i februar gikk sammen med KS om en felleserklæring om å bygge heltidskultur i helse- og omsorgssektoren. Det er viktig, det. Og sammen med Arbeiderpartiet, Jens, har vi laget en felles plattform for heltid skal bli regelen også i helse og omsorg. Og det mener jeg vi kan gjøre også i andre sektorer. Og det var alt for lett for arbeidsgiverne å bruke kvinner som reservearbeidskraft. Og jeg har sagt det før mang en gang. Nå må vi gutta også gå på barrikadene sammen med jentene for å ta den kampen skikkelig på alvor. Så derfor sier vi jo, heltid er en rettighet, og deltid er en mulighet. Så må vi utvikle arbeidslivet, slik at folk orker å stå lenger i arbeid, og at de kan jobbe heltid uten å slite seg ut. Det handler om et inkluderende arbeidsliv, om å ikke skyve folk ut av arbeidslivet når de ikke lenger kan yte 110%. Og vi har store forventninger til den nye IA-avtalen som skal forhandles gjennom dette året. Vi trenger alle de gode hendene og hodene vi kan få i arbeidslivet. Vi har en stor og uutnyttet arbeidskraftsreserve i godt kvalifiserte innvandrere som ikke får jobb. Fortsatt er det slik at arbeidsledigheten blant innvandrere er mer enn dobbelt så høy som blant de øvrige i befolkningen. Vi har fortsatt en jobb å gjøre når det gjelder å inkludere innvandrere i arbeidslivet. Så må vi bli flinkere i egen bevegelse, og det må være en målsetning for alle å få innvandrere fram i posisjoner som tillitsvalgte, og derigjennom flere med slik bakgrunn på LO-kongressen. Og Jens, han har faktisk sagt at vi står foran et regjeringsvalg til høsten. Det er jeg helt enig i. Det han egentlig sa var retningsvalg. Valget til høsten handler om hvilket samfunn vi skal ha. Og jeg vet hvilket samfunn jeg vil ha. For jeg vil ha et samfunn som er inkluderende, et åpent samfunn med like muligheter og rettigheter til alle. Det er et samfunn uten et A- og B-lag i arbeidslivet. Og det er et samfunn som gir folk en anstendig lønn å leve av, selv om de blir syke. Det er et samfunn med rettferdig fordeling av godene. Og det er et samfunn som setter fellesskapet foran individualismen, solidaritet foran egoisme, likhet foran økte forskjeller. Så dere, skal vi velge Jens for 4 nye år, dere? Så skal jeg avslutte. Slagordet for denne kongressen er «Vi former framtiden». LO på den side. Så, venner, vi har skapt historie. I over 100 år har vi kjempet for rettferdighet, likeverd og demokrati. Og vi har gjort det sammen. Vi har et fantastisk redskap i denne flotte organisasjonen som LO er.
Og jeg mener vi har grunn til å være stolt av hva vi har fått til. Men vi har forventninger til framtiden. Og den skal vi også forme i fellesskap. Og denne kongressen skal stake ut kursen. Og med dette erklærer jeg LOs 33. ordinære kongress for åpent. Takk for meg.